Ja, høstjakta tydeligvis I gang. Skyter fra ditt eget soverom, altså? Ja, det ikke noe uvanlig. Jeg har skutt tre ifra soverommet. Hva tid skjøt du den siste, da? I går kveld, men det var fra haien ute. I flott måneskinn. Så skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Norske småbarnsmødre gir ikke fra seg deler av fødselspermisjonen uten kamp.